syng med alle sammen. Jeg og du og vi to, seilt i en tresko, ut på eventyr. Mange rare folk og dyr kan man treffe der. Hei, Lu! Sa han og viftet med armene. Og ingen så det. Dette er grunnen til at vi må få oss facecam, Stian! Nei, det må vi ikke. Se for deg den selvtillitsknekken hvis man får seg facecam, og så filmer man et par episoder med facecam, og så er alle kommentarene der sånn, kan dere slutte å bruke facecam, er det snille? Mange har fått den, sikkert. Det hadde vært. Stakkars mennesker. Dere var mye penere uten bildet. Det er den klassiske datingproven. Jesus. Han der har jeg sett i så mange spill, og jeg liker han ikke i noen av dem. Er han hjemme i flere? Altså, tilsvarende ting. Ja, Metroid. Åja. Og sender han et pinsvin. Metroid? Er der det er fra, vet du. Han har akkurat samme jobben der. Han er jo så vidt med i noen Zelda-spill også. Ja. Mario. Det er ikke slektinger eller gjengen. Jeg fikk jobben i spillet og ble storebror min. Jeg jobbet i Mario i mange år. Og han som anbefalte meg til Nintendo, da. Dette var en dårlig idé. Ok, greit. Altså, det funket. Du tok litt damage. Det funket. Jeg føler det er sånn matematisk formel. Det er som å bytte HP mot progress. Ok, hunchbacks. Åh, løp, løp. Gå og finn deg en kirke eller noe? Ja. Det så ut som du ble instakillet etter kunne. Ai, fy faen! Ai, nei. Åh, safe point. Alle dører er skiftet. Ok, så kommer du deg gjennom en dør, så slipper du å gå tilbake? Ja. Hvis jeg ikke får game over, da. Sant. Hvor mange liv har vi før game over? Er det der du står P? Ja. Hey, er det telles nulleren? Ja, faktisk. Nice. Ja da. Kyllinger, begge! Igjen, et genialt spørsmål om hvorfor alle dager det er veggskylling og brann. Her er drittbært mye her. Nytte ting. Gjør vi det igjen, tror du? Nei. Vi granter oss forbi. Vi granter oss forbi. I'm gonna grant you this one. Game of Grant er sikker her, altså. Oh! Fy faen, altså. Jesus! Her tror jeg det er klokke. Bring on the crows! Bring on the crows! Ja, det hadde vært så gøy. Du har sett Game of Thrones. Det er kanskje en liten Game of Thrones... Thrones? Spoiler. Thrones? Game of Thrones! Game of Troika! So delicious. Det er ikke noe, men det er røvers... Det er ikke det bedre at det er røvers skjeletter her på brua, da. Jeg pleide å være den forrige som kom for å stoppe Dracula for inntil 2 minutter siden! Åja, plattformer som faller, ja. Flott. Nei, og autoskroll. Ja da, det jo. NEI! Not the holy water! Ok. Det gjorde ikke bossen her så veldig mye bedre, da. Akkurat. Nei, altså boomerang. Boomerang? Ja, fordi den boomer hver gang. Han der kan vi skite, så. Litt bra. Nice! Og det skulle du ikke gjøre! D-paden er ikke helt noe av det. Du kan prøve en av de offisielle kontrollene etterpå, for nå slipper du en third party controller. Men heldigvis, plattformen her gjør ting mye lettere. Det er jo disse gutta der igjen. Nei. Jo. Bandasjebanden. Men... Det er god tid, da. Det var god tid, da! Altså, jeg skal ingenting, jeg! Ok. Oh my god. Jesus, gå hjemsøkket barnehjem, eller noe? Derfor trenger jeg Holy Water, bare å hive det ned på deg. Ja. Ok. Ok, nå skal vi gjennom 3 gravsteiner. Pass. Nei, gud, men ikke hørt meg. Jo. Ikke høyre på meg. Du vet ikke hva jeg sier. Dette her går ikke, Lars. Det gjør jo ikke det, sånn. Det ser jo fryktelig ut. Nei. Her ser du en som har mistet HP, vet du. Ja, du har mistet mye HP.
Nesten null HP faktisk. Og du må gjennom alle tre kistene karakterer. Snu deg, snu, ja. Snu deg, der ja. Ok, greit. Det skal være sånn, ja. Så kommer han kyklopen igjen. Men! Igjen. Jeg kommer til å bruke mye tid på det her. Fordi jeg kommer til å være feig. Jeg bare 4 HP igjen. Ok, ja, men hva er så feig som du føler du må til? Hvordan fungerer det nå? Nei, nå må jeg glemmer helt igjen, du kan ikke kaste den i dukker. Jeg må bare prøve. Asj. Det har gått noen ganger. Nei. Den er ja, den er det. Han har jo ingen, han er uforutsigbar når han snur seg også, vet du. Ok, ok. Gå bort halvveis da, i hvert fall. All the bort, it's back, Burles. Der, vet du. Han er faktisk den vanskeligste av det. Oh, he's charging, oh, he's angry! Ta-da! Arriva! Jeg føler meg litt som en tyrefekt her. Ok, siden du løper fortere. Tag team! Sånn. Skis, jeg savner holdevåteren din nå så jævlig. Jeg jo. Måtte jo komme en sånn fakkel med jævla bomberanger. Ok, det funker litt. Ja, ja, du tar den på 2 trepp av den der. Jo. Hvis vi i tillegg da venter og pisker den i tiden da. Fy ja, faen. Holy shit, ja. Heldig bæsj! Okay. Takk, Dim. Ok, du avleder den mens jeg slår. Det blir litt... Ja. Du heller jeg slår. Litt beklager stillheten vår. Nå er det maksimum konsentrasjon, altså. Ja. Altså, jeg er... Nå er vi likt. Oh, damn. For shame, Kyklo! Du kom til en nesten død person, du har ikke klart å gjøre noen ting mot han. Nei. Grand Squat er donerangen her, vet du. Ja, det tror jeg hadde vært jævla kult, faktisk. Der, har vi en. Så er det en kiste igjen nå. Ok. At du ikke blir overmodig. Jeg holdt på å bli det. Ok. Se hva som dukker opp etterpå, du. Det er ikke noe gøy i det hele tatt. Kanskje ikke står et vann? Jo, det må det. Se på den der, du. What the shit? Hæ? Ah! Ja, satan jo! Ut! Ja, man kunne tro det. Jeg tror det skal forestille en sånn der... demon med nebb, hulehue. Jeg tror det er et bokode. Jeg gikk ut fra at det skulle være Baphomet, og den fruktbare skuden med bokode som Satan er basert på. Ok, du hopper så mye, og skyter. I kulene dine, da kan jeg hoppe over deg! Det kunne jeg ikke. Damn it! Jeg kunne bare stoppe der, faktisk. Du kunne det. Satan! Du lå ham til å vinne, og så gjorde du det ikke lenger. Problemet er at jeg får jo ikke tilbake Hollywater herfra. Åh! Oh, nei! Nei, nå kan vi bare legge oss, dere. Det er ikke noe veggkylling på veien, Erik. Nei. Dritt i det! Åh, oh, nei. Oi, oi, oi. Som jeg sa, når jeg dør en gang, så er det på en måte... går det bare nedover. Bokstavlig talt i... eller? Ja. Greit. Men, prøv å gi Grand Boomerang. Han får øksa. Oi. La oss prøve det. Det varierer det også, altså. Ja.
du får ikke det samme våpen da. Så du slår den med trebord, og så skifter du, og så tar du våpen litt med. Men nå har jeg ingenting som kunne vært skjult mot de mumiene. De også er jo ikke akkurat noe å kødde med. Og du har nesten ikke noe hjerte, eller? Ja, det liker så greit å få game over, og bare... Der og starte med banen? Mhm. Jeg skal ikke ødelegge den plattformen der, for jeg tror det var en dum ting å gjøre. Nå har jeg bare halve livet nå, så. Det må være litt skummelt. Det er skummelt. Ja. Bare slå. Nei, det går jo ikke det. Ok, det er én. Men de tingene der kommer akkurat til slåhøyde. Ok, nå tror jeg har en greie på han. Så snur han. Der, ja. Sånn. Nok en gang litt stillhet, fordi... Herregud. Punch him in the back! Hvis du trodde den bossen her var jævlig... Gud, ikke si sånn. Nei, er du dum, eller? Er du seriøs? Nei. Nice! Jo... Dette skulle du gjort første gangen du møtte på din hitta. Det skulle jeg gjort. Ja, ja, så halve triks med en bossfolk, bare finner du hvordan du kan ta dem. Det er bare en HP mot han der, da. Se på trusa hans og greier. Ja, men så jeg tenker at han gjør så mye damage på det, at han er drept deg på ett slag uansett om du hadde. Så, da tar du tre på ett slag. En og tre, tydeligvis. Stop being a coward, you pussy. Samme sier vel han til meg, så... What are you doing up there? Staying away from you! Nei. Han har ikke noe fast mønster, vet du, han flytter når han vil. Men han tåler ikke så mye, da. Nei. Bare være litt tålmodig, så går det her veldig fint. Ja. Once upon a time in Dark Souls? Nok en gang Dark Souls, altså. Du tar opp jævla mye i dette spillet. Ja, det minner, mye av det minner meg skikkelig om, men det kan være fordi Dark Souls har litt av den gamle design-filosofien spillet her også har. Ja. Dette med litt vanskelige bosser og du må liksom... Fytt på en mynt, så prøv en gang til, gutt! Get good! Men... Smack in the face! Smack up your face, altså, bitch. Bossen her er jo ikke så jævlig, fordi han hoppet av sin. Han hopper der 3 eller 4 ganger. Ja, 3 ganger, og så skyter han. Da er det egentlig bare å stå utenfor rekkevidden på kulene hans. Han hopper jo ekstremt forutsigbart mønster. Ja, så det er okay. Han er jo ikke sånn... En. To. Kanskje hvis jeg får han hit, så er det bedre. 3, så skyter han. Og der kan jeg stå. 1. Kom ned nå. 2. Yes. Oi, nå står jeg dumt til, sikkert. Nei, haha! Det er verre nå, tror jeg. Okay. Ja, nå må du komme deg før han hopper. Ja, fuck. Hvis han hopper der, så er du ferdig. Dammit, det er ikke store pausen, altså! Nei! Ok, greit. Nei, det er ikke det, vet du. Der. Ok, vi vet hvilken taktikk vi skal bruke på alle sammen. Faen, altså! Nå er det slik at du bare prøver å komme dit uten å bli helt murdet. Og for å miste minst mulig av den gjengen her. Som egentlig ikke er så ekkelt, når du... Respawn de kontinuerlig. Ja, det er jo... Ah, yes! En ting vi kunne gjort bedre enn forrige gangen, var at vi bruker ikke noe våpen. Sånn. Det kom på øksa til Grant, hadde jo vært kjempebra når han jævlig ble hoppet fra sånn også. Jeg tror ikke det. Ok. Si noe i kommentarfeltet, bare... Stian, du suger! Ja! Det er... Kom gjerne med tips i kommentarfeltet, spesielt hvis vi ikke kommer oss videre i denne episoden. Helt opp. Jeg tenker hvis vi får game over, skal vi da bare ta og skippe oss tilbake igjen hit i så fall?
Jeg tror det blir jævla kjedelig å se det samme om igjen og om igjen og om igjen og om igjen. Ja, så det er mulig å bare være noen kjapt skritt tilbake. Men det er hvis vi dør da, vi gjør jo ikke det. Selvfølgelig ikke. We got this. Ok, nå... Nei. You're fucking it up! Ja. Ok, ja. Det er mot den gjengen her du fucker opp mest, altså. De to andre har vi ikke noen problemer med. Nei. Skal vi da ta og bare hoppe fram? Da var vi tilbake. Hello. Ok, vi har... Nå har vi fått tak i Holy Water. Vi har kommet oss gjennom hele banen igjen tilbake hit. Skal jeg prøve å ikke ta den der... Det jeg dreit meg ut på, det var jo å ta den der... fakkelen med et UL. Første gang. Åh! Damn nice! Intense shit. Vær Grant hele veien ned, tenker jeg. Ja, det er ikke så godt. Så unngår du å gjøre akkurat den feilen? Ja! Fordi hva han har som subvåpen nå, det er egentlig helt likegyldig. Faktisk. Nå er jeg... Ja, er du nervøs? Jeg er nervøs, Grann. Jeg er oppriktig nervøs. Oi. Jeg kjenner hjertet opp. Såpass, ja. Hvorfor faller du raskere enn... Å nei, det er så mange. Faller raskere enn skjermen. Det hjalp bare klokketårnet i episode 1. Ok. Sånn, flere hjerter. Jeg liker den greia der. Ok, Moomin, vi må ha en bedre taktikk på Moomin, men nå har du jo... Holder på sånn. Nå er ikke Moomin noe problem. Haha! Nå skal dere få se noe gøy. Jeg fryder meg, boster meg. Du gjør det, det gjør jeg jo. Jeg har en sånn der lodden ball og bekymring i magen som er sånn litt glad. Der! Haha! Så er det han der da, han får vi ikke gjort så mye med. Taste the Jesus, motherfucker! Jeg vil spare Holy Water til han siste også. Ja, han ser det som om han kunne tenkt en dose. For han har jo... Han kan jo slå hvor du vil. Vet du hva han er? Ja. Han er kanskje ikke vanskeligst, men han er den tråeste. Mhm. Faktisk er det Moomin som er vanskeligst hvis du har feil våpen. Det er det ikke. Ifølge meg! Jeg har akkurat samme inntrykk igjen. Hør noen sportskommentator. Ja. Og det... Trevor inntar stadion, og han står oppe der, og... Jeg tror jeg kan bare droppe en sånn jobb med en gang. Når jeg ser dette spillet her, så må jeg si meg enig med Rihanna, Whips and Chines, Excite Me. Oh yeah. Ooh, it's about to get real. Macho Man Randy Savage! No. Jeg vet hvor disse tingene kommer fra. Det var vel... Smackdown? Ja, det var litt min. Okay. You're going down! Kommer sjefen selv her. Hei, Satan! Nå går det litt fortere ned, sier jeg. Så skyter han. Går han å stå her? Nei, han skjønner ikke nå. Faen! Åh, yes! Du pisker skrudden hans! Ok, det går han. Det hadde jeg glemt, faktisk. Ja, han er jo død. Haha! Bare fordi vi kan, så slår vi hjertet der nå. Nei du, nå... The power of Christ compels you, motherfucker! Nå er det kveld, her vi sitter. Ja. Sola er ikke steiker ikke, den er jo ikke fremme faktisk, eller? Nei. Men i sa... Jeg er nå like svett som jeg kunne ha vært på... en varm sommerdag, altså. Oi. Svetter som en ånd i kjerka. Ja. Vent, kanskje det er hore i kjerka? Og derfor vil jeg gi meg her, fordi... Nonne i kirka gir ikke mening. Nonne i kirka gir ikke mening, nei. Hvor hun svetter liksom, altså det er et varmt antrekk antagelig. Men jeg vet ikke om nonner har under. Så kan det, det er ingenting under. Det er alt jeg vet, altså jeg har aldri sett en nonne uten... Eller jeg så en kledd opp som en nonne i en film en gang. Oi, ja. Jeg tror ikke hun var nekt. Uansett, vi er ferdige for i dag. Ja. Ferdig, hva? Vi klarte det, Stian! Åh! Vi klarte det, Stian! Åh! Ha det bra!